Hjælp os med at ikke motarbejde os. Men det skal jo til mig, at han har med bryllup, hvor er det? Jo, det skal jeg, men det er fint nok. Jeg tror at jeg er opfølgende bryllup, vil være en veldig stor mann til Libyen uansett. Jeg tror det et andre ting som skal til her for å få en god utvikling. Det ordfører i Lier under Nevestad. Han eller ikke Pol, Liertoppen eller Lierbyen. Lutten helt frem, det kommunestyret som skal gjøre det endelige vedtaket om to uker. Det helt uforutsigbart, altså kvarteren her, så det kan bli like tett anstemning som forrige gang. Da var det 25 mot 24 stemmer, så vi kan nok oppleve det samme igjen. Blir det litt parodisk ut det her rundt vi? Det ser jeg sånn fra utsiden til dette. Hva det vi ringer i landet for staten for dette? Han rekte oss bare. Har du ikke sagt svarene for stemmerett? Som en alder nekter vil ikke etter hverken stemmerett i forhold til Norge og neste kommer til å ha. Alt er bare for at alle steikepartiet får etter å sette. Er det ikke mye for stemmerett? Det gjør politisk interesse. Eller er det for mulig å utføre til slik åpne? 21.31, 800 meter.